Δόγε.
Vi har ennå tilbake en ferd. Til først må i gjeste ha det skrufulle hjem av den strenge Persefones rike. Der skal du spørre Teiresias sjel. Den blinde Tebaners, spåmannen gjev om et råd. Til forstand har han ennå som fordum. Han er den eneste mann som Persefone unte og eier selv efter døden forstand. De andre er flagrende skygger. Kunne komme til Hades. Høygående sønn av Vertes, du gir Odysseus. Frykt ikke nå for å savne en mann som kan føre ved et snekk. Reis du bare ved mast og heis et snehvite råseil. Sitt så i ro, til hvor Reas' pust skal føre ditt fartøy.